Det er lille julaften i den store garasjen der en Pelle politibil og Sallys sykebil står parkert i lag. Og Jan og han Rikard har gjort det julekoselig inn i garasjen. De har hengt opp glitter og blanke kuler og tørre kongler over garasjeporten. Høgt opp under taket henger skinnende fin julestjerne. Stjerna snurrer rundt i trekken ifra luftventilen. Det er akkurat som den blenka ned til han Pelle. Han Pelle ser på den blanke stjerna og forsøker å telle armene på den. En, et, to, et, tre. Men så snur stjerna seg rundt, og derfor går det i sur med tellingen hans Pelle. Jeg tror ikke du kan telle lenger enn til tre, flir hos Sally. Du skal bare passe deg, du. Eller så skal jeg ta og telle steinsprangflekkene på panserlokket ditt, svarer han Pelle. Pelle litt sur. Han vet at Sally har flere sår i lakken på panserlokket. Det er små stein som har spruttet opp av veien og laget små sår. Og Sally liker ikke å ha de sårene. Hun liker slett ikke å bli ertet for det. Hun synes det er stygg, særlig når hun skal jåle seg for en Pelle. Du skal bare ette meg for de sårene. Men jeg skal si deg at du gjør ondt langt inn i motoren min når du gjør det. Og Sally er nesten på gråten. Jeg klarer ikke å ha de sårene lenger, for jeg synes de er stygg. Så snur hun seg bort fra Pelle. Et stykke bortenfor garasjen kommer det to karrer med julenissemaske fremfor ansiktet. De er kledd i røde kjeldresser. Det er de skumle skurkene fra sykebilselskapet. De er nettopp kommet ut fra fengselet etter å ha sonet straff. Den straffa som de fikk etter at de en gang hadde forsøkt å stjæle hos Sallys sykebil. Nå er de på vei imot garasjen der han Pelle og Sally står. Og denne gangen så skal vi klare å få tak på hos Sally, ja. Ja, for vår største ønske er jo å få en sykebil til jul, flir en andre. Og begge karrene spurta bortover til garasjen og gjemmer seg bakom veggen. Inni garasjen så skjønner han Pelle at han har fornærmet hos Sally og vil gjerne gjøre godt i full fart. Han vet ikke riktig hva han skal si. Det er nå heldigvis jul snart. Og Sally, da skal du få en gave hos meg. Det blir lenge stille i garasjen. Bilen står helt stille. Han Pelle kikker seg rundt i rommet, gløtter opp på vinduet, for det er akkurat som om han har en følelse av at noen ser inn på dem. Han ser at julegardinene som Janne har hengt opp ikke er dratt før vinduet, og i den lille åpningen imellom gardinene, så skimter han Pelle noe som rør på seg. Kanskje det bare er han Rikard som er ute og går i lag med Janne, tenker han Pelle mens han kikker bort på Sally. Og Sally står med sammenlukket løkteglass. Han Pelle kremter i luftfiltret. Stø, Sally. Så du noen utenfor vinduet? Og Sally svarer ikke. Men hun gløtter seg vidt opp med det ene løkteglasset. Du, Sally, jeg tror det er noen utenfor vinduet våres. Han Pelle føler seg litt bortkommen og alene. Han er jo heller ikke helt dristig der han står. Selv om han håper at det kun være han Rikard og Janne, så vet han at de bruker å se ifra når de går en tur. De bryr seg vel ikke noe om meg ennå, det er jul snart. Han Pelle setter på radioen for å få tida til å gå. Plutselig går garasjedøra opp og Rikard kommer inn. «Hei, Pelle, er du klar til julejobb?» Han går bort til bilen. «Vi får det ganske travelt i dag. Det er mye som skal gjøres nå om det er jul.» Han Pelle har veldig dårlig samvittighet for at han har ertet hos Sally. «Jeg skulle aldri ha sagt det der, men kanskje hun blir sur på meg hele jula.»
kanskje jeg ikke får noen julegave hos henne. Når han Pelle kommer utenfor garasjen, så sier han, du, Rikard, var du og kikket gjennom garasjevinduet en stund før du kom inn? Nei, jeg kom rett ifra huset. Hvorfor spør du om det? Nei, jeg så noen som var vekk, altså, utenfor vinduet, akkurat før du kom. Han Rikard bremser opp og går ut og bort til vinduet på siden av garasjen. Han ser at det er spor i sneen etter to personer. Det er tydelig at noen har vært her. Han klør seg i høyet og går tilbake til han Pelle. Han setter seg inn og forteller hva han har sett. Jeg liker ikke at noen får å snike rundt huset vårt, sier han. Kunne du se hva slags farge de hadde på klærne? Han Pelle tenker og tenker. Jeg hadde en følelse at jeg så noe rødt. Han er litt usikker. Da var det vel julenissen, sier han Rikard. Julenissen kikker vel ikke inn gjennom vinduene til folk? Ja, jeg skal for sikkerhets skyld ta bilder av de sporene. Han Rikard finner frem fotografiapparatet og knipser flere bilder imot snøen der som sporene er. Yes, så ja, nå er bevisene sikre. Hvis vi treffer julenissen, så skal vi sammenligne mønstret under skoen på julenissen med de sporene som vi har på bildet. Bare spøk. Men Pelle synes at han Rikard tøva. Han tenker bare på Sally som står alene i garasjen. Det er en underlig tanke fer igjen av karosseriet hans. Kanskje det var de skumle skurkene ifra sykebilselskapet. Han Pelle og han Rikard kjører ned i sentrum av byen. Det er mye trafikk i gaten og masse folk som haster ut og inn av butikkene. De stoppet opp utenfor en sportsforretning. Det er en julenisse som sitter i utstillingsvinduet og tråkker på en sykkel. Han har en stor sekk på ryggen og store sko på føtten. Han Pelle kikker bort på nissen. Det er akkurat som om nissen blinker tilbake til han. Kanskje det var du som var utenfor garasjen allikevel, tenker han Pelle.